Må jeg allerede? Nei. Åh, kom her da! Kom! Se her. Se her. Ja, kom her. Viper! Action! Kom her. Må du komme igjen da? Stakker så sliten da. Har du hørt noe så? Hei! Ja, bra! Slipp! Hei! Gutter! Hei! Slipp! Slipp! Faen, da! Slipp! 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 Sånn ja, takk for det.